Ja, da vil jeg i denne videoen vise litt hvordan du kan gjøre regresjon i GeoGebra. Og jeg vil bruke oppgave 10 på terminprøven våren 2012 som eksempel. Og her er det noen som har målt hvordan temperaturen i vatten, eller i varmt vatten som står i romtemperatur, faller. Og det er tid målt i minutter. Og så er det temperatur målt i grader Celsius. Og så har de gjort noen målinger til 0, 8, 16 og så videre minutter fått disse tallene. Da åpner jeg GeoGebra, starter et nytt vindu. Og så viser jeg her, passer på at regnearket viser. Da trenger jeg nå. Da vil jeg legge inn det som blir X-verdiene mine nedover her. Og Y-verdiene i neste kolonne. Og de hadde jeg her. Tid da i minutter, da kan bli min x, det er 0, 8, 16, 30, 45 og 60. 0, 8, 16, hva var det? 30, 45, 60. 30, 45, 60, sånn. Og de temperaturene som var da, var 71,5 og 60. Pass på å bruke punktum her også, 71,5 og 60. Så var det 53 og 38,5. Og 30,5 og 23. 30,5 og 23. Sånn. Og så trenger jeg også lage meg en liste med punkt. Og da markerer jeg alle disse. Høyreklikker. Lag. Og så velger jeg liste med punkt. Sånn. Så fikk jeg her først alle punktene, så fikk jeg en lista med punkt. Her kan en igjen gjerne vise alle objekt sånn, og dra litt i ting sånn at en får med seg alle aksene, sånn, alle punktene der. Og så var oppgaven da her. Det skal bruke regresjon til å lage en modell for temperaturen som funksjon av tid og t. Målt i minutter. Markus lager en lineær modell, mens Anita lager en eksponentiell modell. Og hvilken modell kommer Markus frem til? Altså han lagde en lineær modell. Og for å finne en lineær modell så skriver jeg reg for regresjon. Og da begynner det å komme opp en del her. Og der står reglin, velger den. Og uten at jeg flytter noe mens det er blått her oppe, så bare begynner jeg å skrive navnet på den liste som ble laget, altså liste 1. Pass på å få med den store L-en der. Sånn. Og da fikk jeg en modell her, som heter y-lik minus 0,795x pluss 67,148. Og da er det å svare på den. Modellen som Markus kom frem til er denne. Sånn. Og så er det Anita, og hun lagde en eksponensiell modell. Da er det nesten akkurat likt, bare da at du skal bruke reg, og så skriver jeg ex, nå ser du for jeg regexp. Regexp 2 skal du aldri bruke, bare bruk regexp. Sånn. Og så store liste 1, altså akkurat samme navnet her. Og da fikk jeg en litt annen modell. Nå trenger jeg egentlig ikke regnearket så mye mer. Jeg kan gjerne vise det og skjule det. På samme måte som jeg gjorde litt her tidligere, så kan jeg ha forskjellige farger på disse her, hvis jeg vil. Sånn. Da vet jeg den var de forskjellige. Og så skal jeg vurdere da hvilken modell som egner seg best til å beskrive temperaturutviklingen i vattnet. Og det er flere grunner til at denne rød her, altså den eksponensielle modellen er best. For det første så passer det bedre med punktene, treffer mer. Så her ligger de litt sånn spredt rundt denne linjen. Og for det andre, så denne her linjære, når det kommer, går cirka nesten 1,5 time, så ifølge denne modellen så blir det minusgrader i vattnet. Og da er det litt rart hvis det er romtemperatur. Så
Denne ser du, den kan aldri bli mindre enn null i alle fall. Sånn. Helt perfekt er ikke denne heller, for han vil jo gå ned, vattentemperaturen vil jo gå ned mot temperaturen i rommet. Men ja, da er ikke vi i denne modellen. Og så er spørsmålet da, hva var temperaturen i vannet etter 20 minutter? Og da er jeg her. Går jeg opp der, og denne modellen passer best. Skriver inn dette jeg viste i en annen video, x lik 20. Finner meg et punkt der. Og da er det da punktet G der. Jeg kan godt dra ut den så den viser tydelig. 20, 48,36. 48,36 grader. Sånn. Og så er spørsmålet, når var temperaturen i vannet 65 grader? Da må jeg gå andre veien. Da skriver jeg y er lik 65. Da får jeg en linje som går her, bort sånn. Og der den treffer der, altså den røde, så x-verdien der, da fikk jeg noe som heter h er lik 4,294 og 65, altså etter ca. 4,3 minutter, så er temperaturen 65 grader. Sånn. Da har jeg løst denne. Så for å oppsummere da veldig kort, legg inn x i A-kolonnen, y i B-kolonnen, vel deg, lag liste med punkt. Etterpå så gjør du regresjon, reg, lin, hvis du skal gjøre lin, eller exp, hvis du skal gjøre exp. Skriv inn lista, og så får du denne her. Og da kommer uttrykkene fram her. Her er det lineære uttrykket, og her er det eksponensielle uttrykket. Sånn.